Mathias, hva er det du gjør med faren din? Hei, sønne sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med Grella her i dag. Jeg husker ikke hva vi gjorde sist. Jeg husker at det var masse drama med alle sammen her. Og jeg husker så vidt... Å, herregud, jeg må kaste telefonen, for den begynner å blinke. Men det jeg husker er at det kom et ønske om at Mathias skal jonglere de to jentene her. Jeg har ikke fått laget den her timejumpen som jeg tenkte. Jeg har bare ikke hatt tid på grunn av sånn som jeg sa i bloggen her om dagen. Det har vært flytting, og det har vært veldig mye stress for meg. Så derfor så har det da blitt sånn. Og så vil jeg bare advare på forhånd om at søvner nå slipper løs. Jeg hører de så vidt, men det er ikke så godt du hører dem. Så forhåpentligvis så skal det her gå ganske bra. Så det er jo klokka 3 nå på natta her, så det er egentlig ikke så veldig mye å gjøre her enda. Selvfølgelig så er ikke Mathias særlig trøtt, men du kan gå og legge deg likevel. Du skal på skolen i morgen. Hvor er du? Kan du dra hjem? Han var sikkert ute på den der joggeturen som jeg fikk inn til å ta forrige dag. Han går jo nå på skolen, for jeg måtte jo få han ned i alder på grunn av alt drama med Yuki og Astrid. Så han har jo ikke lenger noen jobb. Du kan gå på do, og så... Jeg tror vi må prøve å få for det der drama med Yuki og sånn nå, men vi fikser det. Ordner seg. Vet du hva, jeg tror ikke du skal ta et bad. Du kan ta deg en dusj. Du er egentlig veldig sulten også, så du kan ta og spise den maten her. Så det jeg tenker da, er at Mathias jonglerer da både Juliet og Yuki. Og Yuki er da jonglerende mellom da Mathias og Fabian. Det er da min plan. Så jeg håper at det funker. Det gikk så veldig bra med Yuki i forrige episode. Så jeg krysser fingrene for at det funker. Der er den tatt, så da kan du gå og rydde opp den her. Han burde egentlig prøve å få invitert Yuki over før hun stikk på skolen. Hun drar vel dit klokka 9 eller 8? 8 er det. Så vi kan prøve å fikse det. Det du kan gjøre mens du venter på at klokka skal bli litt mer, er at du kan gå og ta deg en lur. Vet du hva? Get up! Du kan ta og ringe Yuki nå. Yuki, der er du. Kan du invitere til å henge sammen her? Yuki Bear kommer straks. Supert! Da kan de gå ut og ta seg en middagsdate, frokostdate, var jo selvfølgelig det jeg mente. Du, kan du, først og fremst, så, nei, ikke gi nøkkelen, for plutselig så popper hun inn der, og det blir bare masse drama. Så for så vidt, så burde jeg egentlig gjøre det. Men vi kan klubber, nei, handling, samle den gjeng. Og Yuki. Og så kan vi da dra sammen til et sted der hvor vi kan spise frokost. Vi drar til den her. Jeg husker ikke hva den heter på norsk, fordi det som er greia er jo at når jeg startet Grella, så hadde jeg engelsk spill. Så hele CV'en her med navn på bygninger og alt er på engelsk, men selve spillet er da på norsk, fordi jeg bytta etter hvert. Men får vi kjøpt oss noe mat her? Det håper jeg virkelig. Nei. Men du... Du, Yuki, fortell en dramatisk historie. Forhåpentligvis så er hun ikke i godt humør nå, tydeligvis. Åh, det var en glose. Men kan vi prøve å få henne i bedre humør? Kan vi klemme? Nå er hun glad igjen, takk og lov. Åh, der er det flaue begge to. Det er mulig at jeg ikke får til den planen min med at Yuki skal jonglere de to gutta her. Men det vi kan gjøre er at vi kan bestille mat. Spise her, og så kan vi ta en croissant. Mathias har dratt på skolen. Ok, da stikker sikkert Yuki der nå. Ja, regner med det. Ja, men da drar vi hjem igjen. Jeg gidder ikke da. Hun gikk på skolen nå. Hvem pokker er du? Jordan Ryder. Gi en vennlig introduksjon. Vi trenger ikke å være frekke, fordi han står i gangen vår og lusker utenfor døra. Selv om jeg egentlig ikke helt liker det, men greit. Sutter over urettferdig liv, det har han faktisk lov til. Han har hatt et veldig urettferdig liv. Og sykler opptatt av kjendis. Er det et tegn på at det kommer en sånn kjendispakke? Det lurer jeg på. Del fantastiske ideer. Snakk om ordnings. Fortell om genial oppfinnelse. Hva er den flekken for noe? Han er utadømt. Ja, vet du hva? Vi må egentlig snart spise og sove og sånn, vi.
Nei. Nei! Greit, da må jeg bare ta den. Fabian Erik på skolen. Hvis han går glipp av for mange dager, kommer karakteren hans til å få seg en knekk. Jeg tror han har karakter F eller noe sånt nå, så tror ikke det er mulig å få noe større knekk på den karakteren der. Hei, Mathias Aspergius. Det er Igor Gunther. Skal vi finne på noe kveld? Sure, why not? Han har ikke hengt med faren sin på en stund. Ok, festing med klubbvenner. Det går ikke bra med meg. Simpa pluss 50. Herregud. Du er på uforklarligvis rasende. Av og til er det tøft å være tenåring. Følelser er vanskelig å kontrollere. Men du, Mathias, du kan gå inn og party. Herregud, når jeg ser det sånn her nå, så er det så sjukt like. Det er helt ekstremt. Jeg sitter nå og tar thumbnails-bilder, sånn at jeg har litt å gå på. Herregud, jeg er så unisona. Nei, nå datt pappa ut av rytmen. Herregud, hva er det her for noe? Hva slags pose er det her, sånn seriøst, Mathias? Yo, what's up? Stop in the hood! ok. Det der, det ser vondt ut. Det ser sykt vondt ut. Au! Mathias, hva er det du gjør med faren din? Au! Åh, jeg får sånn seriøst vondt i kjela av å se den hånda der. Han kunne egentlig ha invitert Juliette hit. La oss se. Juliette, get up, girl. Inviterte en sende sammen her. Du kan jo slutte å danse, så kan du ringe Juliette. Vær så snill. Juliette kommer snart. Du kan løpe på do mens vi venter på Juliette. Jeg håper hun kommer. Åh, hun bare stopper her. Flott. Går det an å rope på hun, sånn at hun kommer ned dit? Nei, du, Juliette, ikke løp! Spør om jobb. Mathias! Mathias, løp etter deg! Jeg vet ikke hvor du bor! Mathias! Vær så snill, kan du løpe etter du? Mathias! Jeg tror du har stikket av. Ja. Kan vi bare avslutte denne her? I don't care, det er bare tatt sånn. Kan du være så snill løpet, Juliette? Han bruker 5030 år! Der, ja! Å, herregud! Drama queen, altså. 3 timer igjen. Ok, hun jobber som landskapsformer på grunn av hageløsninger og er elev på videregående skole. Kan du del bilder? Vi må prøve å få begge to til å bli litt mer glad her. Spør om dagen. Hun er ukomfortabel, og han er rasende, så det her er veldig fint. Mathias Aspargus ble nettopp god venn med Juliette. Supert. Der er hun faktisk inspirert, så det vi da kan gjøre er at vi kan prøve å... Jeg tror ikke det funker så veldig bra opp for det. Sarkastisk kompliment tror jeg ikke vi skal prøve oss på. Hvor lenge er det en til du slutter å være sint av? 0 minutter. Spør om å henge sammen for 3. gang. Ok, jeg kan bli her en stund. Fortell om forelskelse. Du spør om dette kommer til å gå så veldig bra på grunn av Yuki. Det så ikke ut som at det gikk veldig bra. Jeg tenkte jeg bare skulle lagre, sånn at jeg ikke bare tuller til alt her. Det kan være at han ikke... At hun ikke gidder på grunn av at han stinker, for jeg ser at han har veldig lav på hygiene sin. Spør om single. Hvis det kommer opp nå, er jeg sammen med noen. Da begynner jeg sånn seriøst å grine. Åh, Jesus Christ, de er så sykt treige. Jeg fatter ikke at det er mulig å være så treig som de her er. Den serien her er ikke stor engang. Indies eventyr kan jeg skjønne. Den her kan du bare dra hjem. Kan vi hilse på Sofia? Vennlig introduksjon. Jeg tror ikke vi skal begynne å gjøre det med henne nå, men vi kan... Ok, hun prøvde å stikke av. Det fikk jeg ikke lov til. Så det du kan gjøre nå er at du går i dusjen, og så går du og legger deg etterpå. Mathias, er en eller annen grunn ikke trøtt? Jeg fatter det ikke. Men du kan ikke sitte inne her i hvert fall. Det er broren din sitt rom. Du kan da gå i stand for her og se på spill, flere spill i spill partyfrensi med Miranda. Ok, seriøst, er Fabian noe sånn der aldri søvnig eller noe sånt nå?
Jeg begynner nesten å lure, for han har ikke sovet noe i det hele tatt. Utspekulert og sleip av å velge ambisjonen avvek. Utspekulert og sleipe timmer utfører kraftigere og mer vellykket slemme handlinger. Lykkelig småbarn. Fabian fikk bra ferdigheter som hos småbarn. Dette er til god hjelp for å få ferdigheter fortere som barn. Kjemi. Disse simmene har en tendens til å være fokuserte. De kan dele ideer med andre simmere, og de blir lese hvis de ikke har forbedret til mentale ferdigheter sine på en stund. Og så er det kompis. Disse simmene kan kompis kan møte. Det er liksom ikke noe som tilsier at han skal ha noe sånn der super... behov her. Jeg kan jo kjøpe han aldri utsett. Jeg skjønner ikke det her. Hvorfor går han og legger seg uten at jeg får det med meg? Men det synes jeg litt rart det også. Åh, oh, Grelle er hjemme! Grelle er hjemme, hun bor ikke her engang. Men hvordan kom huset inn her? Familietid og girls nødvendig. Har han nøkkel kanskje? Men det har jo ikke kommet opp noen sånn varsel eller om at du skal komme. Nei, hun har ikke nøkkel. Så hva gjør mutteren i leiligheten vår nå? Hvordan har hun kommet seg inn? Grella fungerer jo på merkelige måter, så du skal ikke prøve meg om hun har klatret opp hele bygningen og sniket seg inn her. En liten lur. En av elevene som sitter bakerst i klasserommet har begynt å snorke lat. Læreren har ikke hørt det enda, men det begynner å bli distraherende. Skal Fabian prøve å ignorere snorkingen, eller skal han si det til læreren? Ignorer? Det er ikke ditt problem. Fabian greier å presse snorkingen ut av tankene og konsentrere seg om lærerens stemme til den formen. Ikke noe problem. Han er ukomfortabel fordi han er syk. Fabian er kokenhet og ikke på en bra måte. Ikke i det hele tatt. Nå får ikke jeg gått i superspeed på grunn av Grella. Det er egentlig veldig fint. Takk skal du ha, mutteren. Fabian er i ferd med å stryke. Han må gjøre noe for å forbedre karakterene hvis han skal ha noe håp for en lys fremtid. Jeg tror ikke jeg har noe håp for en lys fremtid for han der. Stakar. Mathias er egentlig litt trøtt, men det vi kan gjøre her er at vi kan invitere Juliette over. Invitere til å henge sammen her. Juliette kommer straks. Da ser jeg på filmen nå, for nå har... Oi, da kom plutselig Igor også. Kanskje litt tidlig å la Juliette behilse på faren hans, men samtidig vi kan ikke bare ignorere han heller. Så vi kan... Ja... Ja, han har tydeligvis bare invitert seg selv inn, så da er det greit. Hei der! Jeg kom bare innom for å få litt inspirasjon. Kanskje vi skal prøve å komme opp med noen ideer sammen? Bli bestevenn å prate i. Kan vi flørte? Der er han veldig flørtete. Det er veldig bra. Det hadde vært fint hvis vi hadde fått Julie... Yes! Flørtete! Woohoo! Kyss på hendene. Og guri, vi må låse døra i tilfelle plutselig broren hans eller faren hans står inn der. Lås døren for... Nei, jeg vet ikke, alle unntatt at vi kommer på en måte ikke sperre henne inne, eller? Herregud, nei. Vi kan ikke sperre henne inne. Vi kan ikke ta henne til fange. Selv om det egentlig hadde vært veldig morsomt. Kan du omfavne? Dette er kleint. Dette er superkleint at Ivo kom inn her nå. Første kyss. Men først har jeg invitert til å sove over, sånn at vi ikke stikker av. Kanskje vi kan stikke ut... Nei, der går han fint. Sove over høres gøy ut. Nice! Hun er egentlig veldig trøtt, men vi kan prøve å forføre. Første kyss. Kiss her and please her and flirt with her and make her yours. Jeg vet ikke hva jeg sang der, det var bare helt spontant hele greia. Det var ikke meningen at det skulle være fint heller. Klin litt med. Hva gjør dere nå? Har dere tenkt å legge dere? Han er vel egentlig trøtt, så det kan vel egentlig bare gjøre det. Åh, der er Grella tilbake igjen. Spør om å være kjæreste, får jeg gjort det når jeg er sammen med Yuki? Fordi jeg er vel sammen med det, er det ikke det? Elsklinger og kjærester. Dating, eksklusivitet, et forhold. Jeg tror ikke det, det. Elsklinger med grunnlag i et sterkt vennskap har forholdet utviklet seg til varig kjærlighet. Jeg tror heller ikke det. Hei, nabo! Jeg kjeder meg. Lyst til å henge her en stund. Nabo? De bor jo ikke her, de. Har de flyttet? Say what? Men det er da bare de som bor der. Det er ingen flere som bor her. Seriøst? What is this? Jeg mener, de bor jo Oasis Springs. Det er en helt annen by. What? What? Jeg skjønner ingenting. Jeg skjønner virkelig ingenting. Hvorfor så...
Hvorfor sa hun nabo? De ikke naboer. Du kan gå og legge deg, det gjør du der nå. Supert. Og så du. Du kan gå og snakke med mor din. Hvor hun nå? Har hun gjemt seg? Hvor hun? Sånn seriøst. Har hun dratt? Ja, tydeligvis hun har reist. Og det du kan gjøre at du kan spise for det der, og så kan du legge vekk det her. Legg vekk, og så kan du gå og se på TV. Nei, hun der! Men kan du gå... Klokka jo 9:30 på kvelden allerede, men vi kan ta se en film. Vi kan se på Lyster og Laster med Grelda. Der drar Grella, så da går Fabian opp og legger seg. Juliette, hvorfor du våken nå? Du kan gå og legge deg igjen. Go to bed, girl! Jeg veldig glad for at dette ikke det Sims 3, fordi da hadde Juliette garantert finnet ut om Yuki, eller motsatt, og det hadde bare blitt masse drama. Men samtidig kanskje vi skulle da hatt det som en The Sims 3, sånn at det hadde blitt litt mer drama. Forholdet mellom Juliette og Mathias egentlig veldig bra nå. Det mye bedre enn Yuki, for å si det sånn. Det var ikke bra i det hele tatt. Da begynner skoledagen om en time. Den grei. Ok, hva skjer her nå? Ruben... What? Ruben bor jo heller ikke her! What is going on? Hvorfor henger alle sammen hos meg? Hva det svarte som utenfor her? Jeg tror kanskje det Gerda, Igor og Ruben sin måte å si at jeg har fokusert litt lite på dem i det siste, kanskje. Men sånn historiemessig så føler jeg at vi bør gjøre oss ferdig med da det dramaet her før vi går videre på neste. Og jeg lover at det blir ikke drama der, da blir det bare fryd og gammel. Vi må få inn litt sånn spice inn i serien her. Så det det som skjer nå, at det det her tenåringsdrama, hormoner og Gud vet hva som går gjennom hodet til tenåringer. Gruppeprosjekt, den nye oppgaven til Mathias Aspargus et gruppearbeid. De andre på gruppa ganske smarte, så kan prøve å bidra like mye som de andre, eller bare la dem gjøre all jobben. Prøv å bidra, du! Prosjektet drar nytte av at alle bidrar. Det en skikkelig suksess, og læreren gir Mathias Aspargus og de andre samme karakter. Nice! Hvordan ligger han egentlig an i forhold til karakterer? Han har en C, han har ikke noe sånn super godt på den. Hvorfor han seriøst trøtt hele tiden? Jeg tror ikke den sengen her skal være så innmari dårlig. F-er! Fabian gjør det ekstremt dårlig på skolen. Nå må han kjerpe seg snart. Ja, det kan vi gjøre. Men du, kan ikke du gå og bare ta deg en lur først? Og så du. Her har vi en plan nå for å få Yuki til å like oss. Så, først og fremst, inviter henne over hit. Og det går ikke an av en eller annen grunn. Hvorfor får... Greit, bare reise sted da. Bare få Yuki hit. Da har vi fått Yuki over hit. Det vi nå gjør, at vi går opp på rommet vårt. Få lurt med henne opp dit. Og så kjøper vi de her følelseslysa. Hvorfor kan jeg ikke rope på? Denne simmen for langt borte til å rope på. Oh dear god. Hei der, jeg kom inn for å få litt... Nei, nei, nei. Slutt å mas på meg. Kyss på henne. Ja! Vi får det til, folkens! Endelig! Vi har en romantisk bar med henne. Nei, nei! Gjør dagen lysere. Nå er begge to flaue. Jeg burde egentlig stekke noe. Det var helt greit. Og vet du hva? Nå tror ikke jeg gidder noe mer nå i dag. Det så utrolig tregt å spille her. Og jeg tror kanskje at jeg skal prøve å jobbe litt off-camera. For å da få opp den romantiske forholdet mellom Fabian og Yuki. Men da vil jeg uansett få takke meg for den gangen her, og så ses vi snart igjen. Ha det!